President. Mitt spørsmål til utenriksministeren bygger på Frankrikes uttransportering av romfolket og den sentrale debatt dette har avstedkommet i Europa. Diskriminering og marginalisering av romfolket i flere europeiske land har over tid medført store sosiale problemer og kriminell belastning for denne gruppen, og med derpå følgende skepsis i majoritetssamfunnet. Det å skyve utsatte personer fra romfolket fra land til land er vel ingen løsning, i alle fall ikke over tid. Mitt spørsmål til utenriksministeren er altså om Norge kan bidra til en felles europeisk politikk på dette området, og hvilke initiativer vi kan gjøre, og hvilke initiativer utenriksministeren vil ta. Utenriksminister Støre. President, jeg vil takke representanten Thommessen for et viktig spørsmål på et vanskelig og aktuelt og i mange sammenhenger følsomt område. Jeg er enig at mer må gjøres for å løse de grunnleggende problemene for rom i Europa. De er verken ofte sosialt eller økonomisk integrert i sine hjemland. Situasjonen for rom er et felles europeisk anliggende og krever en samlet europeisk tilnærming der også Norge er med. Situasjonen for rom er både en utfordring for denne minoriteten, men kan også være det for en del vertsland. Jeg ser at Europarådet velger å konsentrere sitt engasjement om å utbedre helse-, skole- og arbeidssituasjonen for rom. Dette er viktige tiltak fra vertslandenes side, men det krever også en oppfølging fra rom selv for at de skal nyttiggjøre seg disse tilbudene. President, jeg er glad for at EU-kommisjonen og Europarådet engasjerer seg med styrke i en debatt for å søke å løse gammel og ny urett mot denne utsatte gruppen. Både EU-parlamentet og Europarådets parlamentarikerforsamling har også bidratt sterkt til dette nødvendige ordskiftet. Sommerens hendelser i Frankrike har dermed løftet saken inn på den politiske agendaen i Europa, noe vi kan håpe vil gi konkrete, positive resultater. Det er bra at EU-kommisjonen på dette området tar sin oppgave alvorlig som overvåker av EU-retten. Grunnleggende rettigheter og retten til fri bevegelighet skal ikke gjelde stykkevis og delt, etter hva som måtte passe for det enkelte land. Dette gjelder også for Norge. I kjølvannet av hendelsen i Frankrike ble en såkalt task force i september satt ned for å undersøke hvordan EU-kommisjonens program og medlemsstatenes innsats for integrering av rom fungerer. Denne gruppen har fått frist ut 2010 til å rapportere og foreslå forbedringer. På grunnlag av dette vil EU-kommisjonen i april neste år legge fram en rammeplan for integrering av rom i Europa. Jeg opplever det også som positivt at Europarådets generalsekretær Torbjørn Jagland legger vekt på at situasjonen for rom er en, som det er kalt, pan-europeisk utfordring som krever pan-europeiske tiltak. Det er derfor positivt at Europarådet i neste uke, 20. oktober, vil arrangere en høynivåmøte om integrering av rom, der også EU-kommisjonen og representanter fra OSSE deltar. Fra norsk side vil vi delta med statssekretær i Justisdepartementet Terje Moland Pedersen. Her vil det bli foreslått konkrete tiltak både på europeisk nivå og overfor de enkelte europeiske land for hvordan roms situasjon kan utbedres. En aktiv integreringspolitikk krever økt samvirke for å forbedre situasjonene for rom. Det forhold at EU, USA og Europarådet vil iverksette en samlet innsats åpner for en reell mulighet for slike paneuropeiske løsninger som er påkrevet. Dette er en prosess, som vi vil følge nøye, og hvor vi fra norsk side vil bidra aktivt til at høynivåmøtet om rom i Europarådet blir fulgt opp på en konstruktiv måte. La meg også legge til at regjeringen har et nasjonalt fokus på saken. Jeg vil da kort nevne regjeringens handlingsplan for rom i Oslo fra 2009, fremmet av Forsynings-, administrasjons- og kirkedepartementet. Denne er laget for å utvikle tiltak som kan gi rom bedre muligheter til å benytte allerede etablerte velferdsordninger i landet vårt. Thommessen. Jeg vil takke utenriksministeren for et godt og på mange områder lovende svar. Det at dette ses på som en felles europeisk utfordring, synes jeg er grunnleggende. Det viktige er jo nå å greie å omsette dette i konkrete handlinger, konkrete tiltak. Til syvende og sist handler dette om et helt folks mulighet for selvrespekt i land der majoriteten dessverre gjennom historien i stor grad har gjort sitt beste for å ta fra dem det. I vårt eget land så hadde vi en gruppe vi kaller for tatere. Vi hadde en integreringsprosess overfor dem som er alt annet enn ærerik, dessverre.
Kanskje det erfaringer i de prosessene vi kunne bringe videre, i den forstand at her det ting man ikke bør gjøre, som nettopp handler om hvilken respekt man skal ha for dette folkets kultur, altså romfolkets kultur. En viktig problemstilling dreier seg om at dette en gruppe med få eller nesten ingen talsmenn. Det et perspektiv utenriksministeren kunne tenke seg å ta tak i? Statsråd Støre. La meg si først at i tillegg til det jeg nevnte, så har vi også gjennom EØS-finansieringsmidlene, jeg vil nevne det, brukt en del ressurser i en del land for å støtte tiltak for romfolket. Så jeg enig med representanten Thommessen at det å ha respekt for minoriteter, det en kvalitet som samfunnet må bedømmes ut fra, hvordan man håndterer det oppdraget. Og jeg også enig i at det finnes lite ærefulle historier både om den ene og den andre minoriteten i norsk historie. Samtidig så mener jeg at norsk samtidspolitikk har vist en vilje til å ta tak i dette. Ta opp gamle problemstillinger, gamle synder om man så må si, for å ta rede på det. Jeg mener at den handlingsplanen som lagt fram, den moderne og den rettet inn mot konkrete utfordringer. Det riktig som representanten sier at det en gruppe hvor talspersonene vanskeligere å identifisere enn mange andre grupper. Men det det også mulig å gjøre noe med gjennom tett samvirke og dialog rundt de oppgavene som viktigst, nemlig skole, arbeid, den type integrering. Så her har vi gjort våre erfaringer, og så må vi lære ut av de europeiske prosessene som nå pågår. En viktig utfordring for velferdssamfunn som vårt og som de andre europeiske jo at en del av de kulturelle fenomenene man finner for et vandrende folk, vanskelig forenlig med grunnleggende verdier hos oss. For eksempel skole. Klart, etter norske verdier og norske normer, så stiller vi visse krav til hva en skole bør inneholde, hva den skal gi de barna som skal gå der. Og det setter oss, jeg vil påstå, på den ytterste utfordring dersom vi skulle fire på det, eller kompromisse på det i forhold til noen gruppe. Dette en type utfordringer som vi kanskje vil møte i denne sammenhengen. Og jeg vil vise til prosjekter som vi gjør i andre verdensdeler, der vi for eksempel har skoletilbud som spesielt tilpasset fattige barn, som ikke har hvor den praktiske virkelighet ikke gjør det mulig for dem å gå på en vanlig skole. Det en type tilnærming som overhodet diskutert, og som man kunne tenke seg å gå inn på? Altså for eksempel en skole som ville plukke opp mennesker som reisende. Utenriksminister Støre. Rom en av 5 nasjonale minoriteter i Norge. Men i dag vet vi at det bor mennesker, særlig unge mennesker, fra 215 nasjonale bakgrunner, med foreldre eller selv med slik bakgrunn. Så karakteren av Norge har endret seg veldig fort på veldig mange områder. Jeg enig i det jeg tror representanten Thommessen var inne på her, at vi kan ikke kompromisse på skolens, utdanningens nøkkelbetydning for å bli integrert, enten man har foreldre som har den bakgrunnen eller den bakgrunnen. Samtidig så har jeg opplevd at både velferdssamfunnet og skolevesenet vårt pragmatisk, søker å finne løsninger som kan ta vare på spesielle hensyn, men det ligger en verdiplattform i vårt fellesskap som jeg mener ganske urokkelig, og hvor det også må en toveisprosess, hvor minoriteter, folk med minoritetsbakgrunn, også må finne seg innganger til disse fellesskapsplattformene, hvor skole kanskje den aller viktigste. Og det mener vi i Norge bør stå fast ved, og har vist at det også har vært vellykket til nå.